Å nei, jeg trenger et nytt sverd. Det er nesten litt dumt, vet du. Hei, smie, kan jeg få et nytt sverd? Ok, jeg har tre du kan velge veldig om. Et ordentlig nytt bra sverd. Ok. Denne her. Den høres. Og en spade. Å, jeg tar spaden, så sykt. Hæ, sikker på at du ikke vil ha sverdet? Nei, jeg tar spaden. Tusen takk. Nå skal jeg gå og kjempe mot noen frekkinger. Lykke til. Jeg ga deg et sverd. Spar meg. Spar meg. Jeg ga deg et våpen ditt. Spade. Spar meg. Jeg smilter. Get rekket, ass. Yes, folkens. Se på denne søte spaden. Sykt bra. Nå kan jeg ta alle de frekke ondingene som finnes. Åh, mens vi snakker om ondinger, jeg ser jo en rett der. Åh, han skal dø, altså. Sykt lett. Spadekraft! Frekke fyr. Spadeslag! Ha! Spadestikk! Spadeangrep! Au! Han forsvant jo! Hva søren har skjedd? Han skal bare ha spadene i, sånn at jeg kan gå på litt mer eventyr. Ok, dere, jeg tipper det har gått i kanskje 50 timer nå. How do you hee-ha? Det er jo en fyr, dette her! How do we, ja? Hva skal vi gjøre? Han ser som en ekte cowboy! Å nei! Blakk! How do you, ja? Meg tar du aldri fordi jeg blokker. Ja. Jeg er en cowboy! Å nei! Jeg skal skyte deg! Du er akkurat som jeg trodde! Blakk! Et blokk! Gi meg den pistolen, din frekke fugl! Å, blokk! Blakk! Blakk! Jeg er en cowboy, og jeg skal skyte deg! Blakk! Jeg er en cowboy, og jeg skal skyte deg! Spadeslag! Hvor ble det spadet meg? Den ligger jo på den jo! Det var morsomt! Så ordentlig! Kanskje bare så sjekke om at han er død? Ja, han er garantert død! Han skal ha flyttet på seg! Han flyttet på seg! Han forsvant igjen, akkurat sånn som han forrige! Han er jo dårlig en cowboy. Hva er det Lin for noe? Jeg bare tar og går meg en tur. Å, det er en fyr, jo! Hva er du? Jeg er den siste sjefen. Og jeg utfordrer deg til en sjefkamp. Aksepterer du? Jaså, altså! Ja, så klart du er det! Slicer! Blokt!